Hvis du ser her nå, så ser du Bergen havn igjen her inne, og vi seiler utover på vei nordover mot Feie for å gå ut på havet der. Da. Så det viser er egentlig da skipet, tredje modell av skipet, på et kartoverlag, og så ser en ekkolodd-dataen under her. Da. Vi sender ut en lyd i bunnen av båten, som går ned gjennom vannet. Lyden går veldig godt i vann, går langt i vann. Denne lydpulsen, da, når den treffer en fisk for eksempel, så går litt av energien tilbake igjen som et ekko. Det er faktisk et ekko. Så det måler vi. Da måler vi det lille ekkoet, så fortsetter hovedpulsen nedover, treffer kanskje flere fisk, sender litt tilbake igjen. Og til slutt så treffer han bunnen, og bunnen den er sånn massiv, den sender nesten alt tilbake igjen. Det som du ser her i rødt veldig sterkt, det er bunnen når vi går ut fra Bergen utover mot Feie. Så vil det en har sett her, at hver gang det har truffet en sånn bitte lite, det her er plankton, det er veldig svake mål, så har det sendt lite grann lyd tilbake igjen, og så har vi tatt det opp. Da. Min rolle er jo i utgangspunktet egentlig bare å få det her systemet, sørge for at det alltid går. Ja. At det er jo oss to studenter som er ombord her fysisk og kan gjøre noe med det. Altså har vi heldigvis fått god hjelp av de fra land da, når det har vært noen issues med det. Så det en ser da, er at en etter hvert begynner å få inn deteksjoner av enkeltfisk, og så får en et sånt tall på hvor store disse er da. En minus 32 dB, det er cirka en så stor fisk. Så det en ser her nå er at en har sett noen sånne store fisker, men snittet er litt mindre da. Så der er det, ja. Ja, ok, sånn er. Helt nøyaktig størrelse på fisken må du vite hvilken type fisk det er for å kunne gjøre det om til. Men du har en sånn referanse på minus 32 dB, det er en liten torsk. Ja, ok, sånn. Vi kalte det Simrad-torsken. Ok. Nå har vi kommet ut forbi havna, og så blir det ganske brådjupt med en gang. Det vi ser er at det er ganske kjapt, så rundt 100 meter cirka, så danner det seg et sånt lag av veldig svake mål. Og det er slik mesopelagisk fisk, da, bittesmå fisk og litt blanding av litt maneter og slike ting. Og lenger ned på dypet så kan vi se sånne enkeltspor av fisk som har passert gjennom ekkoloddstrålen. De har litt mer farge i seg, og det betyr at de er sterkere. Okay. Så det blir lettere å se når det siden det er litt større og enkelt. Så rødt, det er den cirka minus 32, det er en stor fisk, mens lyseblått, det er planktonaktig og slike ting. Det finnes egentlig et helt lite økosystem rett ut forbi Bergen havn. Disse ekkolodd-dataene, de er jo kalibrerte, slik at de har en slags sånn absolutt verdi. Og når en da i One Ocean har gått over havet for eksempel, så vil det være mulig å se på disse dataene og relatere de til hvor store mengder av disse lagene en faktisk har sett. Da. Så jeg er veldig spent på å titte litt på dataen. Ja. Så dette instrumentet, det er faktisk det samme instrumentet som brukes av havforskere rundt i hele verden for å estimere, sette kvoter. Da. Se på fiskeriressurser, studere økosystemer. Ja. Jeg har vært så heldig å fått lov å være med i vitenskapskomiteen helt fra planleggingsfasen. Så vi har jo sett frem til det her, men nå er det jo i gang. Så det var veldig kjekt å få komme hit også, faktisk, og få prate med Erlend og med mannskap ombord og høre hvordan det har gått. Det er alltid noe som kan gjøres bedre, så vi kan finpusse litt på ting og sånn. Så var det veldig kjekt å se at det har fungert greit. Altså, vi så data fra disse dype mesopelagiske lagene som var så viktig å få ta. Vi så litt på data fra ut forbi Portugal. Og det er jo disse dataene som sitter igjen med til slutt og skal gjøre noe med i etterkant.